Harbers. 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 King of the trains. Vi har fått in ett nytt tåg på öens oror. Han heter Richard Head, men han föredrar att bli kallad Dick Head. Han har allerede fått ett anspänt förhåll till hejskut Kranbärs. I'm not here to fuck spiders. Kan du kutta ut den verbala rävfulingen, ditt bondeknull? You're a fucking stooge, you can fuck off. Ja, men där har vi ju Tormod Pål också. Helvete så stygg han är. Utrolig utrivelig att höra på att folk krånglar. Då tror jag att alla som ser på dina videor är uenig. Ah, fuck my face. Bring some fucking Vegemite, cunt. Nej, nu är det nog. Fuck den förpulte arbetsplatsen. You're a fucking lunatic, mate. Harbers kommer inte att skyta dig med en kukformig kanon om jag känner han rätt. Oh yeah, Kalle Kukost. Jag menar Jack. Det är sykt digg att leka Titanic, sant? Ja, det är väldigt koselig, Rose. Herr Harbers, hejskuk Kranbers har visst donset sig igen. Kuk i kanon! Och så nu så har det så trivelig! Förbannade jävla idiot! Vad är det som fejlar det ondsvaga trynet ditt en reflekterad reflexvästpest på en fest på ett sted med mycket blast? Unnskyld, jag är bara lite sensitiv för verbal rävpuling. Åh, jag väljer. Dock och liten. Ja, men då kan jag ju inte slänga drit till dig, för jag vill ju inte att du ska bli lei dig. Virkelig? Jep. Så då må vi finna en annan straff. Kveite dillo, nesespray Nilsen! Hei, sjef. Hei, sjef. Kjør og hent den kukformede laserkanonen min, din kukoste smørbrø. Ja, vel, sjef. Den er egentlig ment for Albert Kukfjert, men desperate times calls for desperate measurements. Hva er dette for noe? Skal du virkelig skyte heiskuk Kranbærs, herr Harbers? Det kan du banne på, din jævla bøg! Greit nok at du mishandler folk, men... Bla, bla, bla! Hvis du ikke klapper igjen her for kuken i munnen din, så skal jeg stikke Q-tips inn i forhuden din og samle nok kukost å bruke som glasur på en fucking muffin, så skal jeg tvinge Kurt videre til å spise den. Det går greit, Arne. Jeg er uansett suicidal. Da er vi klare til å skyte. Skyt for helsike! Oi, men hva er det som skjer? Hjelp! Hjelp! Nei, men hva faen? Arne! Hadde du ikke bremst den inne på? Kuk i kanon! Greit nok at du er en hjerneskadet fyr som tror at 2 pluss 2 er 2-2, altså det bandet som liker velsignende regn i Afrika, men til og med Bilbo Brunserke med treia, det skjønte at når du skyter en kanon, så må du på bremsene dine! Jeg har akseptert min skjebne. Nå skal jeg endelig bort fra dette grusomme stedet. Enig, adjø, kaster! Rehull! Jeg savner å bli bæsja på varme. Ha det bra, Kurt Vidar. Jeg skal bæsje på deg på den andre siden. Nå skjer det! Oi da! Er Marius luremus også i himmelen? Eller har jeg kommet til gamle Erik? Og hvem er den sinte feministen der? Hva var det du kalte kona mi? For det første så heter Gjørdis, og for det andre så skal jeg ringe Harbers. Nei! Nåde! Helvete, Arne! Du er jo dummere enn Magnus Carlsen! Unnskyld, herr Harbers. Hold kjeft! Nå skal du sperres inn i et skur sammen med Bilbo Brunsirkel og Treie en hel uke. Så kan du stå der og tenke over hvor ubrukelig du har vært, mens rommet sakte blir oversvømt av bæsj. Nei, nå er det... Se lys på det, Arne. Jeg vet du liker bæsj på tissen, så nå får du bæsj overalt. Det blir koset, Arne. Utrolig sårende når du sier at de ikke har en sjel, herr Harbers. Som Ben Shapiro ville sagt, facts don't care about your feelings.